Da tenkte jeg å vise dere mine favoritter i september måned. Den første favoritten min i september, det har vært en smoothie som jeg selv har laget. Jeg har kommet inn i en skikkelig smoothie-periode i det siste, hvor jeg har prøvd å lage grønne smoothier og få de til å smake veldig godt. Jeg sverger at denne smoothie-oppskriften kommer dere ikke til å angre på å lage. Dere kan finne oppskriften på denne smoothien på bloggen min. Jeg skal linke til innlegget under denne videoen på YouTube. Yes, Lord. Den neste favoritten min i september er også grønn, og det er en balsam fra Shu Uemura. Denne balsamen kjøper jeg på frisørsalongen der jeg klipper meg, Beauty Hår Studio. De har ikke det på alle frisørsalonger, men akkurat der har de det, og jeg anbefaler det veldig. Den lukter for det første helt sykt, og jeg kan lukte denne balsamen helt til neste gang jeg dusjer igjen, og jeg elsker når hårprodukter gjør det. Og den gir meg skikkelig sånn bløt og silkete konsistens, og jeg kan kjenne den når jeg tar gjennom håret når jeg kommer ut og dusjer også. Jeg synes den er helt nydelig. Det har vært veldig fint vær i september, noe som gjør meg evig lykkelig. Og da har jeg trengt solbriller, og egentlig så har disse vært favorittene mine hele sommeren. Men disse solbriller fra Ray-Ban har vært helt perfekte å bruke. For det første så ser de jo veldig fine ut. Og for det andre så dekker ikke de så stor del av ansiktet mitt. Sånn at jeg har faktisk solt meg med disse solbriller i hele sommer, beskyttet øynene mine mens jeg har solt meg. For hvis jeg ikke har noe som beskytter øynene mine mens jeg soler meg, så blir jeg veldig rød rundt øynene. Og det siste jeg vil er å få rynker rundt øynene når jeg er 20. De har så tynne sånne greier som går bak øret, så du får ikke noe skille av de heller på når sol beveger seg, eller jord beveger seg i forhold til sol, så du får skygge på forskjellige steder i ansiktet ditt, så du får ikke noe skille av det heller. Neste favoritt, det har vært dette hårbåndet. Og det er fra Ivy Bands. Jeg kan linke til nettsiden deres under denne videoen. Men disse får du også kjøpt på Beauty Hår Studio, der jeg går til frisøren. Jeg har brukt den helt siden jeg fikk den hver gang jeg har vært på trening, for å få alle babyhårene under ansiktet. Og det som er så fint med denne er at den har en sånn matt side som virkelig liksom holder seg på plass. Den sklir ikke noen steder, uansett hva frisyr du har. Denne holder seg boom fast, og det er så herlig. Min neste favoritt, det er en øyenbrynsblyant fra Anastasia. Det er denne pan som kommer med en kos på ene siden, og en tynn øyenbrynspan på andre siden. Det er mye lettere å være presis med disse, du kan skru dem opp og ned, du slipper å spisse dem, og du kan bygge den opp. Så du kan ta den på veldig naturlig, og du kan bygge den opp veldig sterkt. Du kan lage linje under øyenbrynet hvis du vil det, eller du bare kan fylle dem inn og du kan forme. Du kan gjøre alt med denne. Den er litt dyr, men koster over 200 kroner, vet jeg. 230 kanskje. Men det er et perfekt produkt for øyenbrynene, synes jeg i hvert fall. Og min neste favoritt i september, som faktisk også har vært min favoritt hele sommeren, det er denne dusjsåpen fra Rituals. Brukte den hver gang jeg har dusjet, og jeg hadde med meg til Spania. Og jeg husker at søsteren min elsket den og kjøpte to sånne på veien fra Spania på flyplassen. For den lukter helt vilt, og denne fikk jeg i en glossy box, for når jeg har et abonnement på sånn glossy box der jeg får sånne sminkeprodukter hver måned. Og dette tror jeg har vært et av mine all-time favorite products fra glossy box. Og jeg gruer meg til den dagen jeg blir tom. Det er en foaming shower gel, så du får den ut som en gelé, så blir den til skum på kroppen. Veldig sånn lett, mild lukt, og det står at den er av organic rice milk and cherry blossom. Anbefaler han veldig hvis dere vil ha en ny dusjsåpe. Og det neste produktet som har vært min favoritt i september, det er et produkt jeg ikke har nevnt nok på sosiale medier. Og det er nemlig selvbrunningen til Saint-Tropez. Dette er min redde engel når jeg er bleik. For tro det eller jeg blir faktisk bleik, jeg også. Jeg har ikke brukt den på hele kroppen enda, på når jeg fortsatt har litt brunfarge igjen for sommeren. Men jeg har brukt den veldig mye i fjeset, og så litt ned på armene og hendene. Altså, jeg synes han er så naturlig. Det ser helt seriøst ut som jeg nettopp har solt meg når jeg tar den på. Så jeg elsker Saint-Tropez sin selvbrunning. Min neste favoritt i september, det har vært denne tørrshampooen fra Batiste. Jeg kan dusje håret mye sjeldnere, og jeg sparer så mye tid på det, og det er helt fantastisk. Jeg elsker denne. Det er bare den Clean & Classic Original fra Batiste. Jeg synes den er best. Min neste favoritt i september, det har vært et leppeprodukt fra NYX. Jeg synes NYX har helt fantastiske leppeprodukter, og sinnssykt stort sortiment. NYX sin Soft Matte Lip Cream i fargen Abu Dhabi. Og jeg har endelig funnet den perfekte nude-matte leppeproduktet. Den legger seg så jevnt og nydelig over leppene mine. Og jeg pleier å ta litt lipsyl under og legge den over. Og han blir helt matt, bare han føles utrolig deilig. Og jeg synes det er veldig lett å få et jevnt resultat med han også. De kan minne veldig om Kylie Lip Kitsene, bare at de ikke varer like lenge dessverre. Jeg skulle ønske de hadde litt bedre
vareevne. Så, over til litt andre typer favoritter. Jeg har faktisk sett veldig mange filmer denne måneden, og jeg har lyst til å gi dere en favorittfilm, og jeg kommer til å begynne å grine hvis jeg snakker ordentlig om den. Men jeg vil i hvert fall at alle skal se, hvis dere ikke har sett den på før, Brokeback Mountain. Tårene presset på så mange ganger i løpet av den filmen, og jeg klarte ikke å holde meg til slutt. Det er absolutt den sterkeste kjærlighetshistorien jeg har sett. Og den handler i hvert fall om to homofile menn på 60-tallet, når dette med homofili var ekstremt litt akseptert. Hvis du var homofil, så var du mentalt syk, liksom. Hovedrollene er Heath Ledger og Jake Gyllenhaal. Ja, disse ender da opp med å få samme jobb ved å gjete sauer opp på Brokeback Mountain, på noen veldig nydelige fjell. Yeah, Heath Ledger spiller liksom han litt rolige typen som på en måte holder følelsene inni seg. Og Jake Gyllenhaal spiller han som på en måte er veldig ivrig og skjønn og herlig, og du blir så glad igjen i den filmen. Og de blir etter hvert veldig forelsket oppe på det fjellet. Men det er vanskelig på en måte å vise det til hverandre, og det er så fantastisk skuespill. Og du ser at de har det helt jævlig når de prøver å holde det inni seg. Og når de er nødt til å komme ned fra det fjellet og gå tilbake til det vanlige livet sitt, og de gifter seg med kvinner og får barn, men de møtes av og til et par ganger i året og drar opp på det fjellet igjen bare for å liksom ha den tiden sammen. Men så vet de selv at det er feil, og de vet ikke hva som er gale med de, og de blir så frustrert på seg selv og sint på seg selv, og det er helt jævlig, jævlig vondt å se den filmen. Og slutten. Ok, bare se Brokeback Mountain neste gang du har lyst til å se en kvalitetsfilm, en skikkelig, skikkelig bra film, da må du se Brokeback Mountain. Ja, jeg tror det var det. Takk for at du så på. Jeg håper du fant noen produkter eller film du har lyst til å prøve ut. Og så snakkes vi senere.